Hallo og velkommen til første episode 2 adventskalenderen. Dette blir en litt annerledes adventskalender. Det har seg rett og slett sånn at jeg har tennisalbuer, som gjør at jeg nesten ikke kan bruke datamaskinen. Så derfor kan jeg ikke love at det kommer videoer hver dag i adventa, heller ikke annen hver dag. Men det blir å komme så mange videoer som jeg klar å lage uten å ødelegge meg enda mer enn jeg allerede er. Konseptet på denne adventskalenderen er at jeg skal spille 10 minutter av spillet jeg ikke har prøvd før, og så får vi se om det virker som et bra spill eller ikke, utifra de 10 minutterne jeg har lov til å spille kortspill. For det har jeg tenkt litt på, liksom, hvor lenge må man spille et spill før man vet om det er bra, eller om man liker det, om det er noe for seg, liksom. Så vi satser på det. Det jeg tenker å gjøre, er at jeg setter i gang en timer, og så trykker jeg på nytt spill, og så får vi bare se hva som skjer. Ok, timer i gang, nytt spill. Dette er Hob, forresten. Spillet heter Hob. Oh. Hva er det noe skjer? Er det en robot på utsida? Hæ? Han var litt søt da. Er det oss? Jeg vet ikke. Han slapp oss ut i alle fall. Jeg vet ikke om vi skulle skjønne hva han sa. Herregud. Ok, jeg kan styre noe. Oh! Så jeg vet ærlig talt ingenting om dere spiller her. Kan jeg liksom gjøre ting? Det så veldig stilig ut da, hva jeg plukker her. Skal vi bare følge stien? Se hva som skjer. Her... Dette er noen knapp. Så den brønner oppå der. Å, her er han kompisen vår. Hei! Ok. Ser ut som han åpner opp en åpning for oss. Skal du være med videre? Det ser sånn ut. Hva skjer hvis jeg går her? Ingenting. Ok, greit. Jeg føler litt på presset liksom, å utforske mest mulig på de 10 minutterne. Skal vi se da? Oi! Det her så... Oi! Ok, man tar skade til den lille greien. Jeg tror her oppe er helsa mi. Kompis? Ok, så her er det ikke noe mer. Der! Oh shit. Jeg håper han der ikke blir uvennlig noen gang. Der er det mer til det lille grønn. I alle dager er det lydene. Her driver han å åpne opp. Ok. Men her borte... Unnskyld at jeg liksom... Ok, det er masse lilla gugg der borte. Så vi får bare gå gjennom her. Jeg lurer på om det her er knapper, eller kanskje bare... Kanskje det er bare dekor, hvem vet. Her var det ingenting. Jeg liker gresset. Det ser ut som liksom sånn papirstrimmel da. Det er litt stille. Ikke det lilla greiene. Ok, jeg lurer på om det der er en sånn der save point. Oh shit! Ok, skal vi videre den veien? Se på den der! Herregud, den var fin!
Jeg likte den. Gikk han her sånn? Ok. Du bare etterlater meg her. Ok. Men han... Her er det litt åpent. Her ser det ut som det er dør. Jeg kan liksom... Jeg gjør et eller annet. La meg pause og sjekke kontrollene. Ok, så jeg fant ikke kontrollene i spillet, men jeg måtte søke det opp. Og tydeligvis så er det veldig avanserte kontroller, men jeg lurer på om vi ikke har fått lært så veldig mye til det ennå. For jeg prøver de knappene som jeg så på internett i alle fall, og... kanskje jeg får til å hoppe det. Men jeg klarer nok ikke å hoppe her, da. Jo, det gjør jeg. Jeg er så flink at jeg hopper ned. Ok, greit. Jeg tenker at det her er sånn vi gjør det. Kanskje vi kan... Gud, han vet. Nå skal jeg være litt mer forsiktig. Jeg så på nett at de egentlig anbefalte å bruke kontroller og ikke mus og tastatur. Men jeg er enda mer noob med kontroller enn mus og tastatur. Så ja. Dessuten, vi har bare 10 minutter å prøve det spillet her på uansett. Ok. Ok, vi kom oss hit opp. Her kan vi hoppe. Tingen er at det er litt vanskelig å liksom sikte seg inn. Fordi at jeg kan ikke liksom bare ta til høyre eller venstre, eller ned eller opp. Hei kompis, jeg fant ut. Oi, se her kan vi gå ned. Hva er det her for noe? Å gud, det er langt ned her. Kan jeg gjøre noe med den? Ser ikke sånn ut. Ok. Jeg kan faktisk holde inn musa. For å styre. Det... Jeg trodde det var en hest. Oh my god! Herregud, så søt han var. Han ville ikke ha mer med oss å gjøre i alle fall. Det bare gikk sin vei. Oh nei. Hjelp, kompis. Han kuttet av oss hendene. Eller i alle fall handa. Ben Evans. Kan jeg hoppe over det her? Åh! Ok, jeg tror... Jo. Ser ut som jeg kanskje kan hoppe over... Nei. Greit. Vi bruker opp tida våre på det her. Åh! Vokteren vår. Men det her er litt sånn interessant konsept av å bare skulle spille 10 minutter til et spill, fordi at hva er det de bruker de første 10 minutterne på? Liksom. Bruker de det på rulletekst, eller? Vet ikke. Ikke at jeg klager, fordi at jeg er interessert. Nå. Ok, jeg lever. Det er bra. Oh my god. Han har gitt meg handa si
tror jeg. Den var rå. Den så litt tung ut, da. Ja. Ok. Men hvor kompisen vår er sann, da? Det liksom, det snilt av han å gi bort handa si, men... Oi, vel, jeg klarte ikke å lese det der. Men den også. Bruk hanskeegenskapene på... Jeg vet ikke helt. Et eller annet. For der kom vi ifra. For det er sikkert noe vi må ødelegge. Tror du ikke det? Her er den vegg. Jeg bare prøver å trykke på knappen nå. Ok, wait. Her er det. Oh, gud. Ok. Vel. Der er det store dyret igjen. All tida er ute. Jeg får ikke lov til å spille mer. Hva synes jeg om det her spillet? Det virker interessant. Ok, jeg jukser litt. Allerede på... Jeg fikk to rull. Greit. Jeg jukser litt allerede. Greit. Jeg skal ikke røre skjermen, faktisk. Som om jeg bruker touchscreen. Men ja. Jeg synes det her virker interessant. Jeg er litt redd for at det blir masse puzzles etter hvert. Men... jeg liker liksom konseptet. Feelinga. De søte skapningene. Se på den der. Ja. Det er fantastisk fint. Så ja. Vet ikke hva dere synes om Hob. Har dere prøvd det? Og har dere en fin advent så langt? takk for at dere så på. Og så snakkes vi i neste episode. Når enn det kommer. Ha det bra!